Jeg driver på veldig mye med drømmetydning og drømmedagbok ja. og lucid dreaming. Det spennende. Det kjempespennende. Og det, der har jeg følt at noen ganger når jeg har logget mellom, liksom, mellom lucid dreaming og våken tilstand, så har jeg hatt en sånn veldig rar energi, at jeg vet jeg søv, men ikke helt søv. Ja. Og nesten kan liksom reise meg uten at liksom, kroppen blir med. Mm. Der har jeg vært veldig eksperimentell, da, for å si det sånn, med drømmene mine. Min opplevelse med lucid dreaming har i hvert fall vært at jeg fullstendig klar at nå jeg på et helt annet sted. Nå jeg ikke i mitt virkelige liv, nå jeg her i mine drømmer, og jeg kan styre og gjøre akkurat hva jeg vil utifra hva enn det hjernen min lett meg gjøre på en måte. Så du kan styre drømmen? Mm. Så det det jeg har brukt masse til å liksom bare flyge og erfare ting som jeg vil erfare, eller å prøve å møte ting som jeg vil møte. Og det derfor jeg mener at det energien som jeg får når jeg får lucid dreaming, at jeg føler at det det eneste stedet hvor jeg har faktisk vært nært og kanskje har kontakt med noe som, som jeg ikke helt vet hva er. Har du følt det som en slags ut-av-kroppen-opplevelse samtidig? Ja, ja, veldig. For det er jo en kjensgjerning at sånn er det. Man ser på seg selv, og man kan, som regel blir man redd hvis man går ut av kroppen. Men når man kommer over det, så kan man reise. Mm. Føler du det at du reiser her på jorda, eller er du også på andre stjernesystem? Er du ute i eventyr? Jeg føler liksom aldri at jeg har klart å komme helt ut. Jeg føler at jeg har liksom vært på vei, og så har jeg alltid, litt som du sier, blitt litt redd. At man bare slemmer rett tilbake. Ja. Og så bare vokten, liksom. Men føler du det at du selv kan bestemme deg for at i kveld så skal jeg fokusere og oppleve en sånn lucid dreaming? Ja, da må jeg jobbe veldig hardt for det. Ja. Eller skjer det mer automatisk? Det har jeg brukt å skje veldig sånn automatisk av seg selv. Men jeg vet at det periodene hvor jeg har drevet veldig med liksom, drømmetydning og skrive alle drømmene mine og bli veldig bevisst på hvordan det når jeg drømmer, da kan jeg være veldig sånn, ok, nå skal jeg lucid dream, og nå skal jeg prøve å jobbe for å kjenne flere energier her. For at da er du i et mellomskikte mellom egentlig en type våken tilstand. Mm. Har du merket akkurat før du sovner, når du er på vei til å skli inn i søvnen, så plutselig kan du se masse ansikt, øyne, og så skvetter du til. Mm. For da går hjernebølgene inn i teta, og det er også portalen til feltet, da, som jeg sier. Ja, ikke sant? Fordi ofte når jeg liksom skal inn i søvn, jeg fantaserer veldig mye, ligger og ser veldig mye i hodet mitt og fantaserer, men plutselig så merker jeg at, oi, nå dukker det opp ting her som jeg ikke har, som det ikke er som har puttet det inn der. Nei. Og så kan jeg sovne, eller så kan jeg få sånne veldig rare sånne rykninger. Ja. Men er det noe drømmer som har vært veldig viktige for deg, eller som har vist deg noe av disse lucid dreaming? Ja, blant annet, det er en drøm som kommer og går egentlig, litt gjennom livet mitt. Veldig, sånn, veldig rar drøm, men det liksom, jeg står midt i det vakreste, fineste skogangen, og engene og dyr går fritt, og alt er veldig harmonisk. Mm. Men denne fine enga er liksom stengt inn med fjell rundt alle sider, så det er liksom umulig å komme seg ut av denne enga som jeg er i. Og av en eller annen rar grunn så kommer det alltid en heis ned den der fjellveggen. Og jeg vet, det er ikke noe som blir sagt eller noe sånt, men jeg vet at inni den heisen så er det noe som er så ekstremt viktig for meg. Men hver eneste gang så bare begynner den plutselig å gå kjempefort, og så bare sprenger den på bunnen. Nei. Og så våkner jeg. Alltid. Den sprenges? Ja, den sprenger fordi den bare går fort ned, og så bare buff, det er som at den slutter å funke og bare dett ned. Så jeg får aldri vest av hva som er inni. Da tenker jo jeg at det ligger i ditt minne. Mm. Et sted som er så perfekt, så vakkert. Mm. Men du visste at du måtte forlate det. Mm. Og komme til et sted som ikke var så perfekt. Mm. Men at du hadde muligheter til å gjenskape det perfekte som du kom fra til mennesker. Det er det som kommer opp i meg da. Mm. Og at det der var utfordringer, og at du kanskje har prøvd mange ganger. Men til slutt så har du klart det. Mm. Det som er interessant er denne heisa som da eksploderer, det er utfordringer som du må finne ut av hvordan du skal få denne heisa til å gå så sakte ned at den ikke eksploderer når den kommer. Ja.